Og introdusere... Du skal få til å si det, Simon. Vi har altså med oss live på Skype fra United States of America. Så har vi med oss Harald Svart, alle sammen. Hele ungdommer har laget noen fantastiske filmer. Jeg er veldig imponert over nivået hele veien. Det har vært vanskelig å velge en vinner. Juryen og jeg har samarbeidet om et par som har sittet helt i teten, og nå har jeg da sittet her borte i Los Angeles og sett gjennom nøye, og skal nå annonsere vinneren. Og som dere sikkert vet, så skal da vinneren av denne konkurransen få lov til å komme til Los Angeles, eller det blir vel nærmere Toronto da, hvor jeg skal filme min nye film, eller kanskje hvis det passer seg sånn, så blir det i New York det blir å komme. Og da får helt star treatment på settet, blant annet skuespillerne og staben. Og vinneren av konkurransen i år, her er begrunnelsen, og da kan vel kanskje de som kjenner igjen filmen skjønne hvem det er snakk om, men jeg tenkte jeg skulle lese begrunnelsen først. Det er en utrolig vakkert laget film. Den har en stram fortellestruktur med hjerte i behold, stilsikkert og ikke minst ambisiøst i formen. Spennende å se hvordan en ung filmskaper i dag tar i bruk en så gammel fortellerteknikk som skyggeteater og legger til en egen kunstnerisk integritet. Den er også smart laget i forhold til kostnadsaspektet. Jeg legger merke til at samme skuespiller er brukt to ganger i to forskjellige roller. Filmen har en stor production value. Jeg ble umiddelbart tiltrukket av universet og hadde en emosjonell opplevelse av filmen, og det er en klar vinner. Vinneren er Silhouette Story. Ja. Anders, hjertelig velkommen. Gratulerer. Gratulerer. Ja, vi skal alltid prøve å intervjue litt om hvordan det føles, men framfor alt så synes jeg du burde kanskje hilse litt på Harald. Hei, Harald. Jeg vet ikke hvor jeg skal se på Harald, men er det der? Ja, det går bra. Jeg låner den mikken, ja. Den funker sikkert den også. Ja, det er utrolig spennende å se at vi kan få til en... og sende av gårde noen som har jobbet ganske hardt og lenge, antar jeg, med et produkt. Det er vår jobb på TG å skape muligheter, og det er definitivt kanskje en av de største og beste mulighetene vi har fått til gjennom tidene. Hvor lenge har du jobbet med produksjonen? Nei, du, jeg husker ikke, altså. Jeg trodde først deadline var på onsdag, så jeg satt oppe hele natta til onsdag, og jobbet som bare det. Jeg begynte å bli litt smågæren i hodet etter alle jobbingen, men så jeg husker faktisk ikke hvor lang tid jeg brukt. Men det er ganske mange timer, særlig med effektene. Dette var jo filmet foran en hvit vegg, alt sammen. Og så jobbet jeg med effekten etterpå. Og jeg har ikke den raskeste Mac'en, så jobbet jeg i After Effects, så det tok ganske, ganske lang tid. Ja. Så, ja. Ja, tusen takk. Jeg vil si at, som vi sier, det er en av vår jobb å skape muligheter for å få til. Vi håper å få til enda kulere premier og måter å få fram vinnerne våre på. Håper du får en fet jobb å huske på oss når du er en kul Hollywood-regissør du også. Det skal jeg gjøre, garantert. Bare nevne en ting. Det er Atea som står her også. De er med på å sponse reisa over. Så du, har du dårlig hotell, så er det han du skal sparke rumpa etterpå. Ja, jeg skal huske på det. Og jeg sier bare tusen hjertelig takk for bidraget, og gi en solid applaus på Anders! Thank you.